Noen svært sure snøbyger til tross var det ikke få utrykningskjøretøy som valgte å møte opp til optimistkortesjen som gikk fra Oasen i dag. Kortesjen har som mål å takke førstelinjearbeidere for innsatsen i denne tida vi har stått i. Nei, det går egentlig ut på at vi skal kjøre kortesja med biler fra nødetater, redningstjenester og litt andre. Spille musikk og gi et friskt pust til befolkningen på Karmøy nå oppi denne tida som er i. Hva er motivasjonen for å sette i gang dette her? Nei, det er som jeg sier, lage litt god stemning og vise takknemlighet for de som har både de som har vært i første linje på dette i sykehus og andre plasser. Og så er vi jo rammet av dette alle på en eller annen måte. Så vi vil vise at vi bryr oss og så gi folk en boost for oss å fortsette videre med det som blir anbefalt fra myndighetene. Ruta skal gå fra Oasen klokka 12, nedom Torvestad, og så innom Håvik, gamle veier, ut til rundkjøringen. Så jeg tar med en liten sviptur nedom Veia. Så er det Åkra opp med Engveien, under bankene der. Så er det sør til Fartsingstad, og så kjører vi sent, for vi er skoler og barnehager hele veien sør til Skuddene, når vi kommer der. Så blir ruta avsluttet og sør på ferjekaien. Jeg har ryktet om at dette var din idé. Ja. Det var vel kanskje jeg som begynte med tanken, ja. Hva tilbakemeldinger har dere fått? Kun positivt. Masse positivt. Dette var egentlig min tanke, så var det en liten greie. Vi skulle bare ha maks 15 biler, kanskje. Plutselig så ble det 25, og vi ble mye større enn det vi hadde tenkt. Alle ville være med, og det var positive tilbakemeldinger fra alle. Jeg var og hentet plakater og i alle barnehagene i går, og alle sa at de var steinklare til å stå, og de var råklare til å se oss langs veien.